Velkommen til Sjongsvømmeren. Det foregår i Hønefoss idrettspark. Det er en flott furulund her sånn. Sjongsvømmeren er et løp for alle. Litt spesielt i år, for nå får vi bare lov til 200 deltakere. Normalt så står det 300 barn her, i alder fra bare noen uker gamle til opp til 13 år. De løper enten 600 meter eller 1700 meter, og det er lov til å være med på begge løypene. Til slutt så arrangerer vi selve Sjongsvømmeren, som er 5 km terren gateløp, som har start og mål i området her, og så går det helt opp i Søndre Park og så ned igjen. Så jeg pleier å si at Sjongsvømmeren er et løp for alle, for det er fra alle aldersgrupper. Det er uansett hvor god form du er, så er det for deg, kan vi si. Og det som er imaget vårt er at vi har noen hovedpremier til de tre beste, men vi har 50 uttrekkspremier som gjelder for alle, uansett form. Så, og det næringslivet Hønefoss, de er veldig av giveglede og gir flotte premier. Og så etter siste løpet kom mål, så pleier vi å samles alle, og så har vi uttrekk av premiene. Og folk er kjempeivrige og venter i spenning da. Vi er veldig fornøyde å ha dere Skue Sparebank som stolt sponsor her, fordi at dere når alle aldersgrupper. Her er det, som jeg sa i stad, alltid fra noen uker gamle til folk som er nesten underkant av 90 år.